President. Representanten Torbjørn Røe Isaksen tek opp ei viktig problemstilling når det gjeld Direktoratet for naturforvaltning sin handsaming av forvaltningsplan for verneområda på Hardangervidda. Det er viktig å merke seg at mange kommunar og grunneigarar meiner at Direktoratet for naturforvaltning i altfor liten grad tek omsyn til innspel og råd. I går stilte eg eit spørsmål til statsråden om eit spennande forsøk på grunneigarstyrt forvaltning i Valdres. Også i saka om utviding av Ormtjærkampen nasjonalpark har DN gjort vedtak som går på tvers av grunneigarane sine ønske, og i denne saka faktisk òg går mot anbefalingar fra fylkesmannen. Den private eigedomsretten er djupt rotfesta i norsk kultur og i folk sin bevisstheit. På samme tid er det stor aksept for at vi har ei plikt til å ta vare på miljøet, slik at kommande generasjonar også kan ha like stor glede og nytte av det som vi har i dag. Høgre er en sterk forsvarar av den private eigedomsretten, og som eit konservativt parti er det også grunnleggande viktig å ta vare på dei verdiane og naturkvalitetane som er blitt odla gjennom generasjonar. Derfor er det også avgjerande å unngå at folk fører avmakt overfor offentlege styresmakter, og sørge for at innbyggjarane har reell påverkning på både utvikling og handheving av arealpolitikken. Dette gjeld både lokalt og nasjonalt. Dessverre er det altfor mange eksempel på saker og uttaler der Direktoratet for naturforvaltning opptrer meir som ein politisk aktør enn eit fagdirektorat, og uttaler seg skråsikkert om standpunkt utan at det alltid er fagleg grunnlag for det. Høgre ser svært alvorleg på dette, fordi det er med på å skape konflikt mellom styresmaktene og innbyggjarane, og det tapar alle på. Direktøren i DN gikk bl.a. til direkte politisk angrep på statssekretæren i Olje- og energidepartementet i forbindelse med utlysing av blokker på olje- og gassvirksomhet i modne områder på sokkelen, utan at det var faglig grunnlag for det. Angrepet bar etter mitt syn preg av at DN-direktøren sin egen politiske agenda. DN direktør har også hevdet at klimasituasjonen er langt verre enn det FN sitt klimapanel konkluderer med. Dette er for det første et område som er utenfor direktoratet sitt faglige ansvar, og for det andre et fagområde med svært komplekse sammenhenger, og der det er stor uenighet i de faglige miljøene. Vi ser også at DN sin handheving av rovdyrpolitikken skaper stor konflikt i mange deler av landet. Også her blir det reist tvil om det er Stortinget sine vedtak som veier tyngst, eller om det er andre omsyn som får råde. Jeg må si det var en underlig oppleving da energi- og miljøkomiteen besøkte DN i Trondheim, og ble møtt av et kraftig angrep på en partileier og statsråd som kritiserte DN. Det var en provoserende selvtillit og arroganse som etter mitt syn burde hatt en kraftig justering. Det er svært alvorlig når DN ut fra et ensidig oppfatning bruker direktoratets forvaltningsmyndighet til å foreslå eller gjennomføre dramatiske tiltak på bekostning av andre viktige samfunnsomsyn, som lokalt selvstyre, grunneigeren sin eiendomsrett eller viktig næringsutvikling. En viktig grunn til at dette kan skje, er at miljø- og arealforvaltning i dag er svært sentralisert. Statlige organ kan i de fleste sammenhenger overprøve det lokale selvstyret i arealsaker. Derfor er det positivt at den nye naturmangfoldloven legger til rette for mer lokal forvaltning. Det er fornuftig, både fordi det gir rom for større lokal selvstyre og lokale prioriteringer. Jeg får håpe at det ikke går slik som i andre reformer, der større lokalt selvstyre ender opp med forventningsbrev fra statlige organ. Statsråden har en viktig oppgave i å skape samarbeid og tillit mellom innbyggerne og statlige organ i forvaltningen. Dette gjelder ikke minst overfor DN. Jeg håper at ministeren tar denne utfordringen på en konstruktiv måte, og ser fram til flere nyttige diskusjoner om offentlig forvaltning.